Jeg har kjent familien Collins i 5 år. Jeg har jobbet tett sammen med Dilani. Hun er en ung, positiv, arbeidsom kvinne som bare lengter etter frihet. Hele livet hennes er satt på vent. De bor på ett rom i kirka vår. De er med på alt som foregår i kirka, gudstjenester, barnearbeid, bibelgrupper, de hjelper til en masse. Og pappaen til Dilani er med som frivillig i en lavterskelkafé som vi har i kirkekjelleren. De er ressursmennesker, og de er gode borgere i et land som Norge, hvis de får lov. De er mennesker med tanker og følelser. Og Dilani har sagt for ikke lenge siden at hun fortsatt har håp. Håp om å få bli fri. Jeg er veldig glad for at det er så mange som er her i dag, og at det er så mange her i Oslo som støtter saken. Vi må bare ikke slutte å si ifra at nå må politikerne og de som sitter på toppen komme til vett. Familien må få bli i Norge.